Nå har vi stått to dager, eller to netter på Geitvågen camping. Litt utenfor Bodø. Nå skal vi videre til Riksvei, eller Fylkesvei 17 heter det vel. Og retning Bygna. Vi regner med å bruke om 2-3 dager. Men først skal vi til Bodø og Saltstraumen. Nå er vi helt ute på Fyrøy,